Prinsippskisse for hvordan man kommer frem til EOQ-formen. Vi tok utgangspunkt i følgende bestillings- og investeringskostnadsfunksjon, total cost som funksjon av Q, der vi har et fastledd som uavhengig av Q, altså faste kostnader, pluss lagerkostnader og ordrekostnader. Denne funksjonen ønsker vi å finne minimum av. Og for å finne minimum av en funksjon, så satt vi da altså at den deriverte lik null. Det ser vi her at den deriverte lik null akkurat i minimum. Husk også på at generelt for å finne ut at vi har et minimum, så burde vi også gjøre andre derivert testen. Gjør også andre derivert testen for å forsikre oss om at vi har faktisk et minimum og ikke et maksimum. Dette her med andre derivert testen skal vi komme tilbake til senere. Og vi bare i foreløpig så henviser til figuren, og da ser vi at dette åpenbart er et minimum. Og dette unike minimumet her, det er bestemt av at stigningstallet er lik null, altså en derivert er lik null. Så ved hjelp av et par linjes regning så innser vi da at denne betingelsen gir denne ligningen, og tolkningen av denne ligningen er at lagerkostnaden og ordrekostnaden er lik akkurat ved optimum. Og det kan vi også grafisk illustrere på følgende måte, nemlig at lagerkostnaden og ordrekostnaden skjærer hverandre akkurat i optimum, skjærer hverandre akkurat ved 390. Så å komme derifra til dit, igjen bare et par linjers regning, der vi løser med hensyn på Q alene, og da får vi den velkjente EOQ-formen.